Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Noravind, og i dag, folkens, så vi tilbake med Zoon. Det kjempegodt, og det selvfølgelig alltid hyggelig å være tilbake med Zoon, som skal ta og... Eller i alle fall nå, så jeg nede i Nether, jeg nede i Blaze Farmen, som jeg mener Truls og Mathias, Mitch Captain, har laget, så skal ta og få tak i en del XP. For det som er, folkens, det som er, skal bare ta på meg headset her nå. Der, så må jeg ta og skru på lyden. Sånn. Herlig, 50 tror jeg nok. For det som er, det er jo at jeg har laget meg en sånn automatisk fiskefarm, som jeg har stått i. Vært litt sånn AFK og fått tak i en del ting. Og da har jeg fått tak i veldig mange fiskestenger, og har fått tak i også en del bua. Her har jeg faktisk tatt og en chatta, eller combined da. Så jeg har punch 1, breaking 3, power 5, infinity, flame og mending. Og for dem som ikke vet hva mending er, så skal jeg ta og vise dere det nå. Jeg skal bare skyte litt med den. Sånn, nå ser dere det at durabilityen her er 383 av 384. Så det jeg skal ta oss gjøre da, dette tar og senker ned litt blazes her nå. Sånn, så tar jeg og slår dem. Oi, det var ikke meningen å ta den her. 2, 3, 4, sånn. Og når jeg får XP her nå, så bruker jeg bua som har mending, og da reparerer jeg den her i seg selv. Så den er rett og slett mending, det vil si at det reparerer seg selv egentlig. Så å få en mending bok, det er jo bare helt utrolig. Ok, så jeg har også en del fiskestenger, det har jeg. Jeg vet ikke om jeg skal ta og gjøre veldig mye mer av dem her. Jeg skal ta og se på hva slags enchant jeg har fått, men jeg skal bare ta og gå litt vekk fra med den blazesen, så jeg ikke blir så forstyrret. I alle fall da. Overbreaking 3, Lock of the Sea 2 og Lure 2, det er ganske bra. Lure 2, jeg vet ikke hva Lure 2 Unbreaking. Mending, ok. Mending, Lure, Unbreaking. Jeg kan ta og kombine... Den her er besten, den vil jeg ta og repair det. Skal vi se, kan jeg reparere dem her sammen? Det kan jeg ikke, da får han den der. Ok. Men her er mending og breaking 3. Jeg trenger mending på den her. Den trenger jeg mending på, så jeg må combine dem her. Sånn, 20 for den der. 30 faktisk, 30. Hva har de skjøtt seg med dem da? Og da er det 12. Ok, kjempebra, herlig. Det ble liten forskjell, jeg skal ikke betale 30 lilla for dem, for å si sånn. Ok. Mending, det var der. Mending, låt å si, den er kjempebra. Den er også kjempebra, kunne ha den litt bedre. Lure 2, låt å si, unbreaking. Ok, vi må resten bare se her da. 20 på den der, det går ikke jeg med på. 24 for den der, det går jeg heller ikke med på. Da synes jeg at den her er bildet. Mending, lure, låt å si, låt å si 2. Kompagnet den her, 21 og... 37, ok. Jeg trenger 21 levela for å fikse dem her da, sammen. Og det tror jeg tar en tid, så jeg tror vi ikke skal ta oss gjøre det. Jeg tror vi bare holder oss uten dem her. De her er jo ganske bra, det er bare at den her... Nei, det går fint det her. Det går fint. Lure, mending. Mending. Jeg skulle ha hatt mending på den her i alle fall. Den har jeg. Ok, supert, det har jeg det. Da går det egentlig fint. Da er jeg egentlig fornøyd. Jeg skal ta med en del stacks med blizzard her nå. Vi får jo evig mye, men jeg tar dem en lel, så da kan jeg bruke det til ovna og sånt, og furnaces og sånt, til å smelte, for det er jo kjempebra. For jeg har jo et mål om å lage den beste armor på Zoon, og da må jeg ha Blast Protection, Projectile Protection, Protection 4, alt det der er gode enchantene for å få det beste armoret som overhovedet mulig i Minecraft. Det er i hvert fall et mål. Jeg har også veldig lyst på en chain armor, så jeg må også ta faktisk og gjøre om spider spawneren og skeletten spawneren. Det har vært kjempekult om vi kunne finne en en zombie spawner også. Så vi kunne ha forvandlet dem om til XP farms. Nå er det ikke sånn at jeg trenger noe rotten flesh eller noe mye XP fra zombies egentlig, så det kan være til å droppe den. Siden jeg vet ikke hva vi trenger rotten flesh til, eller noe ting fra zombier. Det er bare XP egentlig, men jeg føler at skeletten, der får vi piler, og vi får bones. Vi kan lage bone meal, og masse bra. Og fra spiders, så får vi spider eye, og vi får string, så det er også kjempebra. Så det er egentlig skeletten og spiders som er best, synes jeg da. Så det er dem jeg trenger. Jeg tror jeg kanskje dropper med zombien, ass. Zombies. Spawner, det tror jeg egentlig bare tar og dropper. Jeg tror vi trenger det. Men ellers så har jeg ikke så veldig mye egentlig å gjøre akkurat nå. For at hele planen her, det er jo å lage en svær undergrunnsbase med masse farms, masse lagerplasser og egentlig masse rom. Og vi tenker bare å ha det egentlig alt sammen undergrunn. For jeg tenker at overflaten her,
Det kommer til at jeg har dekorert den her og lage det her til en liten sånn landsby for at alt det her skal se bedre ut og mye finere ut. Det du kan ta og gjøre som ikke jeg har gjort, det er jo å dekorere brygga. Det har jeg glemt. Men en ting som jeg tenker på, og det er huset her. For at jeg vet det, det her huset, det er helt inspirert av Grian, det vet jeg. Grian, det som du sier, heter Grian. Jo, det er helt inspirert av Grian, det er det, jeg er ikke ferdig med det. Men jeg ønsker heller ikke å bli ferdig med det, for jeg ønsker å rive det. For helt ærlig, folkens, jeg kan jo bygge hus, jeg kan det. Jeg synes egentlig det at Grian sin hus, stilen hans er så unik, og jeg digger egentlig sin hans. For jeg synes liksom, de husene jeg lager, de er liksom sånn, de er sånn midt på treet, de er ikke sånn super wow, eller super sånn, de er liksom bare helt midt på treet, det er decent hus, det ser bra ut. Kanskje jeg tar og slenger opp med en liten, innblikk fra min singleplayer-verden her nå. Men i alle fall, jeg ønsker å ta og rive ned huset og bygge et hus som er liksom litt mer tilegnet for min stil da. Vet du, det er litt dumt, men beklager, men jeg må bare gjøre det sånn. Så var selvfølgelig også det her, protection IV og diamond leggings, har jeg nok til å combine dem her. 5, please. 5, vær snill. Ja, supert. Å, så bra. For nå har jeg i alle fall protection IV. For det er kjempebra. Mending har jeg på den her, den må jeg ta og fikse. Den vil jeg ikke ta og fikse. Den har mending, de her er veldig bra. Og de her kan jeg egentlig bare ta og... den kan jeg bare ta en kompagne. Og resten av... Sånn, resten av dem her, de tar jeg og hiver inn i fiske... I automatisk fiskefarmen min, tar jeg. For her kommer tingeren, tar dem her, saddelsen nå, sånn. Og så tar jeg og hiver fiskestangeren inn her. Sånn, supert. Så må jeg altså finne en plass for saddels og masse ting. For at, dette er folkens, vi skal bli rik, vi skal bli mektig. Og jeg vet det, kanskje Mathias er den mest rikeste personen akkurat nå, mektigste. Men vi skal ta den igjen. Dere skal få vind, dere skal se Nordavind klar det her så. Dere skal få lov til å se Nordavind klare det her. Men kanskje vi kan ta og finne noen søva, eller noen griser eller sånn. Nå trenger jeg en ny kiste også. Skal vi se her nå. Nå trenger jeg en... Jeg trenger kiste. Ok, vi må ta oss og lage flere kister. Må vi ta oss og gjøre. Vi må ta og lage flere kister. Der, to, og så tenker jeg at vi tar og... Hvor skal vi sette dem da? Sette dem her da. Så putter jeg med saddles. Og fisk. Jeg synes ikke jeg trenger med fisken her til. Men jeg bare hiver det inn. Netherbricks. Bones og dere tingene her. Sånn stone skal ikke her. Sånn. Fisken kan jeg ta og putte inn her faktisk. Der. Den kan jeg ta inn her. Fisken. Artig at du fikk Nemo. Den heter Clonefish. Jeg trodde det heter Nemo. Kanskje det er bare på Hive da. Og den er full. Blazeshoden er inne her sikkert. Den. Sånn. Herlig. Dem tar jeg vente litt med. Vent til noen minutter med. Kanskje jeg skal se på fisken da, så jeg har mat. Ja, nei, men det er kjempebra. Det er kjempebra. Jeg trenger søva, jeg trenger kua. Kufarm, det har jeg. Oi. Se her, her har jeg glemt av å... Ja, sånn kan det gå. Her har jeg glemt av det. Det var selvfølgelig designet her vi skal gjøre. Det må jeg ta og fikse på neste episode. Det må jeg ta og gjøre. Sant, ja. Det hadde jeg helt glemt. Sånn, nå må dere lage babya. Der ja, lag noen kuer, ok. Den er for langt unna, skal vi se. Det er for langt unna, altså. Herregud. Skal vi se, hvis jeg legger den her, skjer det bare ingenting. Plassen oppå her, og blududur. Sånn, ok, herlig. Da får de også lage noen kuer. Noen små kuer. Små gutter. Små gutter og jenter. Legger bare vete oppi her, så man kanskje samler inn veten borti der også, men i alle fall, dem klarte å lage barn, det ser jeg, dem klarte, og dem klarte. Men den ble stykket oppi der, ok, ja, men det går fint, det gjør det, det går fint, trenger ikke den her. Veten kan jeg egentlig beholde, kan jeg sette borti hjørnet her også. Sånn, så skal vi se om jeg har en item frame lignende, det har jeg sikkert, det har jeg, to item frames tar jeg med. Sette en av autoframen der, tar ut en vete. Nei, den opp i autoframen, kom igjen. Og så tar jeg også med autoframen igjen. Da trenger jeg to faktisk. To til saddle og fisk. Saddles og fisk. Der og... Der. To nye lyder faktisk, det er herlig.
Vet du, jeg tar Nemo, da Clownfish. Jeg kaller det Nemo, kaller det ikke Clownfish, jeg kaller det Nemo. Artig lyd, altså, artig lyd. Ok, her blir det... Skal vi se en dårlig en, Aqua Infinity, tar den her. Satt den inni her, og så satt vi også... Litt nedgjerting og litt sånn... vi tar Blaze Road her. Det er bare helt tilfellig, egentlig. Vi må skaffe... Ja, vi må få bedre system på det her. Det må jeg. Men kua og søvva og hele pakka. Har vi lead? Jeg kan lage en ny lead, men jeg mener at jeg har laget så mange leads før. Men det går sikkert kjempefint at jeg lager en mer også, for jeg har veldig mye string. Jeg har vært i gruvene, jeg har funnet spawners, jeg har funnet masse ting. Så det går sikkert ganske bra. Men nå bør kanskje søv først, for nå går jo stolen ned. Jeg har liksom ikke tida til å gjøre det jeg skal gjøre. Det er liksom, det er litt tid til det. Det er ikke det at jeg ikke har... Altså, jeg er ikke så veldig flink til å planlegge ting, egentlig. I hvert fall ikke på Zoon. Eller jeg er flink til å planlegge ting, det er jeg. Men det er Zoon, hvor en server, jeg ønsker ikke å følge noe sånn spesiell timeplan. Nå skal vi ta oss og gjøre det, nå skal vi ta oss og gjøre det. For da går jeg så fort tom for ideer. Jeg ønsker bare å starte med recording, og så finner jeg et underveis på hva jeg skal gjøre. Sånn liker jeg å gjøre det. Det synes jeg i hvert fall best, for da vet jeg at jeg har noe å gjøre, i stedet for at jeg skal bare, nei, det kan ikke jeg gjøre, det er kanskje ikke noe bra å lage sånn episode av. Men det er jo survival-serie, altså, det må jo komme artige ting, og det må jo komme skjellige ting, det er sånn det er. Her ser jeg det er ku, make them cows shake, nei, cow milk shake. Ok, men er det bare én ku her? For det må jo være flere da. Det kan ikke være én ensom ku her, det var det ikke, det var to ensomme ku her. Men det er bra. Det er veldig bra. Får jeg til å sette meg oppi her nå og ta deg med? Kom igjen da! Kom igjen da! Dette blir jo tømne, eller her? Hørte jeg. Kanskje jeg skal ta for å ta tømne bildet? Sånn, herlig. Så bra. Men nå må jeg se, ok, det fungerer, det gjør det. Det fungerer. Skal prøve ikke å kjøre så veldig fort. Nå får jeg ikke til å snu meg helt rundt til her. Men tar den F5 da, i alle fall. De kommer nå. Det er bra. Det er bra nok. Og så skal jeg få lov til å komme opp her. Kom da, kuer. Kom da. Der da, herlig. Nå kan jeg klare det der. Ok, så blir det også å finne ut på hvor de skal være her. Jeg tenker at jeg skal ta og gå ved en her, så de får faktisk til å klare å komme seg opp. Jeg må ha en plass hvor de skal være den, det må jeg. Akkurat nå så tenker jeg på en løsning og bare blokker dem i et hull. Egentlig foreløpig så tar jeg og setter opp noe gjære etterhvert. Det tenker jeg at jeg skal ta og gjøre. Ja, så det blir vel egentlig jeg må gjøre det, så må jeg sette opp gjære og... Ja, som dere hører, jeg har ganske mye episode, jeg har ganske mye ideer og hele pakka, så det her kjente blir bra, folkens. Gled dere til med zonen. Gled dere til med zonen, folkens. Det her kjente blir så bra. Ok, supert. Herlig. Da fikk jeg i hvert fall dem ned et hull. Så har vi også søvn her. Det må jo være en søvn til her nå, noen som først er en. Så må det være en til, tenker dere også samme. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. For guds skyld liksom, please til at det skal være en søvn til her. Sånn, tar med deg. Der, da har jeg to hull i alle fall. Skal jeg ta og lyse opp litt inn til dere, så det ikke blir helt ensomt der. Så må jeg ta og finne en søv til. En søv til blir neste, og det skjer jeg borti der. Så det er jo kjempebra, de spawner inn her. De spawner veldig nærheten i alle fall, i hvert fall de to søvnene her nå. Så det vil si at da kan vi ta og produsere ull. Vi kan ta og produsere litt mat. Vi mangler griser, kanskje det er i nærområdet. Det vet ikke jeg. Jeg føler det at kua og søva er det som er i nærområdet. Dytter vi bare ned der. Kom igjen, ikke stikk av! Ikke stikk av! Nei! Kom hit da. Sånn, der. Herlig. Så bra. Og da er vi oppe og ruller, vet du. Da er jeg mini der. Ganske bra. Vi tenker at vi må ha en farm ovenpå, og en under bakken også. Og så er det griser. Griser vet jeg hva jeg trenger til egentlig, for det må jeg ha gulrot, og jeg har ikke gulrot. Jeg må i hvert fall finne villagerplass, ish, tang. Og det vet ikke om jeg finner. Ja. Ja. Sånn er den saken. Men griser, tror jeg det skal bli et lite problem, altså. Griser tror jeg ikke finnes så lett. Kyllinger, med andre ord. Det tror jeg er litt lettere. Det tror jeg er litt lettere, vet du. Det skal i alle fall være lettere å finne høns. Kyllinger.
Det var mange av dem her også. Nei, grisene! Ja! Wow! Alle kommer ned. Se her, ja. Så bra. Er du stykke treet, kompis? Nei, det er du ikke. Så bra. Herlig. Da finner jeg jo oss. Jeg finner så mange. Her er det egg også. Det er sånn at det er kyllinga. Der er kylling. Så bra. Skulle kanskje ikke ta det kastet egget der. Kunne jeg kanskje ventet med det. Men så bra. Så fantastisk. Så fantastisk, altså. Dette kan jeg bli vant med og like. Så bare kommer dere etter meg. Nå skal dere... Au! Nå skal dere få til å bli med meg. Vet du, jeg tar opp... Sånn, nå orker ikke jeg lenger, altså, å skyte meg selv. Det er bare helt idiotisk, Fredrik. For nå orker ikke jeg det. Sånn, dere. Herlig. Let's go! Hala, Matan boys. Ja. Dere skal det der. Du skal det der, ja. Bra tenkt. Du er litt skritt foran meg, du, kompis. Der. Sånn. Så bra. Sånn, vet du. Supert. Og så, til slutt, var det kyllingene. Så til slutt er det kyllingene. Og de tror jeg kan ha et lite hull, for de produserer jo egg. De produserer fjær og kylling. Jeg vet ikke om vi trenger sånn kokt kylling til mat, men altså, jeg har jo mat i alle dyr her. Men det er i alle fall egg som jeg kan lage kake av. Hva trenger jeg kake efter, Dick? Vet ikke jeg. Fjær kan jeg ta. Hvis jeg skal lage meg mange piler, men det har jeg slett noe frem til. Så, ja, bare for å være mektig, bare for å ha alt sammen, så tenker jeg at jeg skal ha absolutt alle dyr, ja. Alle dyr skal jeg ha. Jeg skal ha hest, jeg skal ha... Ja, alle dyr, rett og slett. Jeg skal ha alt, ja. Jeg skal ha alt. Jeg skal være det mektigste. Jeg skal være den beste. Vær overfladisk og sånn, men jeg skal være det mektigste. Kom igjen, da. Rask deg på, kyllinger. Rask deg på. Der, ja. Herlig. Det er bra vi blir enige fort, altså. Det er bra vi blir enige fort. Det er bra at de ikke lager noen konflikter. Det er bra. For det har ikke jeg orket. Sånn, dere som sagt. Dere skal sikkert ned her også. Dere finner ut veldig kjapt, dere, tror jeg. Sånn. Get the shit down, ok. Sånn. Herlig. Da har vi fiksa det. Så bra. Det går jo så fort, og det blir jo så bra. For nå har vi høns her. Vi har kyllinga. Eller vi har... Høna. Høna har vi. Vi har kua, vi har søv, og vi har gris. Liten klapp på skulderen, Fredrik. Det skal jeg godt ta. Liten klapp på skulderen, for nå har vi funnet alle sammen. Men vi mangler hester fortsatt. Hester kan jeg ta og finne off-cam. Det er ikke veldig vanskelig å finne, tror jeg. Jeg vet at jeg har veldig store sletter og områder her som jeg kan finne hester på. Men da, i alle fall, er vi godt i gang. Det må jeg virkelig tørre påstå. Vi er godt i gang nå, folkens. Det er kjempegodt å være godt i gang. Og... det her skjønte å bli bra, folkens. Det her skjønte å bli virkelig bra. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på episoden her. Jeg håper virkelig at du likte den, altså. Så jeg satte veldig så pris på om du kunne legge deg en tommel opp. Til gjerne også kommentere. Til gjerne også abonner. Og så, det er lørdag. Du får ta og ha en riktig fin lørdag. Du får ta og kose deg kjempe masse. Så snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.